Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og det her er Vlogmas dag 23. Det er lille julaften, i morgen er den store dagen, og i morgen er det også siste dagen av Vlogmas. Siste dagen av Vlogmas blir faktisk Glossybox-åpningen av denne måneden, fordi Glossybox har vært kjempesnille og sendt en boks til mamma denne måneden også. Så da tar vi med henne, og så kommer det i morgen. Men i dag så hadde vi bare lyst til å si et par ting til dere, pluss at på slutten av videoen så kommer det en liten sånn sneak oppskrift på en veldig god kakao. Først og fremst så vil vi bare si tusen, tusen takk for at dere har sett på Vlogmas og Vlogmas. Det har vært utrolig gøy i år også. Altså, vi har det utrolig morsomt å lage disse videoene da, og det er litt ekstra gøy når det er juletema på videoene, men vi gleder oss veldig til neste år også. Det kommer en video på nyttårsaften der vi forklarer litt grann mål og timeplan, holdt jeg på å si, for neste år, og hvordan vi har tenkt å gjøre det. Men vi må jo da bare si en riktig god jul til alle sammen. Vi håper at dere får en kjempefin feiring sammen med venner, eller familie, eller husdyr, eller hvem det er du skal feire sammen med. Og vi har igjen bare lyst til å si tusen, tusen takk til dere som kommenterer og som er så snille og greie mot oss. Og vi må jo også si tusen, tusen takk for alt vi har fått i posten. Ja, vi elsker post! Vi har fått så utrolig mange koselige kort og brev nå den siste to ukene, er det vel? Mm. Så vi setter så utrolig pris på det, og vi setter så utrolig pris på dere. Den lille oppskriften vi har tatt med er en oppskrift på en kjempegod kakao som dere kan nyte enten i morgen eller i romjula, eller egentlig når som helst. Kakao er lov hele året. Men vi tenkte at vi hadde ikke lyst til å avslutte Vlogmas uten å vise dere hvordan dere kan lage den. Jeg har valgt å bruke melk i stedet for vann, for jeg synes kakaoen blir bedre. Så har vi lett kakao fra Freya, som er bare sånn rett i koppen pulver. Du trenger After Eight, og så trenger du en candy cane som vi skal røre med og smelte litt opp i kakaoen. Vi har tatt kakaopulver i koppen, og nå har melka kokt, så da bare heller vi. Jeg fyller ikke den her helt full, for det er en ganske stor kopp. Og så vil jeg bruker en skje til å bare få rørt ut, så ikke jeg får noen klumper i kakaoen. Vi skal ha opp i After Eight, og da har jeg bare tatt to sånne firkanter, og så bryter jeg dem opp før jeg putter dem oppi, og de skal få lov til å smelte. Mens sjokoladen smelter, så skal vi røre rundt med en sånn candy cane, for da smelter også den litt opp i kakaoen og setter litt smak. Han har fått lov til å stå et par minutter, så da begynner liksom candy cane å smelte oppi her. Så nå tenkte jeg at jeg skulle smake. Jeg skal fortsatt blåse. Er det en ting jeg alltid gjør, er å brenne meg i gommen når jeg drikker kakao. Ja, takk. Da sier vi tusen takk for at dere så på denne videoen her. Ha en kjempefin lille julaften. Og så ses vi i morgen også. Ha det! Ha det!